My name is Adil Khan Farooq. I'm making a documentary about Norwegian Islamists. Det blir pinlig bare du filmer meg. Gørte ikke allerede, det det I hvert fall noe annet. And this is Ubaydullah Hussain. Ubaydullah and I are both Muslims. But while I feel fortunate to live under the democratic principles in Norway, he wants to revolutionize this country. My name is Ubaydullah Hussain, and I am spokesman for the group Prophet's Ummah, Prophet's Ummah in, okay. In Norway. Everyone can hear me, inshallah. In these days, when we are living in Denmark, Sweden, Norway, UK, etc., we have to defend Islam with our life and death. There's nothing we obey other than Allah. No prime minister, no president. There's no ideas that we accept. No democracy, freedom, liberalism. Vi har mye kontakt med dem fra Norge, men å sitte blant dem I dag, det annerledes. Og dette her mye av dette vi kommer til å ta med oss hjem til Norge. Vær en del av en jamaa, vær en del av en gruppe. Du vil aldri føle deg hjemme I dette landet her, eller I de samfunnene her. Du vil jo ha fordelen I Norge, bo I Norge, ha trygghet I Norge. Vær en del av samfunnet når det passer deg, så vil du ikke være en del av samfunnet når det passer deg. Jeg tror veldig mange veldig provosert over det. Her det ingen som vet, det bare jeg, han, Abarion, og nå det deg. Bare vi fire. Ingen andre vet det. Så hvis det kommer ut nå, så det en av oss fire. Det ser veldig bra ut.